ikke ta på hverandre. Sett musikk. Ok. Skulle dere lukke øynene? Hvis dere dyrt inn. Torgrim, kan du gå? Unnskyld at jeg avbryter, men du står i kamera. Kan du gå sånn? Ja. Jeg kommer til å sette på litt musikk for å unngå at seerne går litt lanse. Thank you.
pulser en gang du begynner å bevege kroppen din etter musikken. Følelse. Bra følelse. Ja. Flott. Ja. Skal vi begynne å ta det taket videre? Så. Det knipser en gang du går inn i kroppen. Det knipser en gang du brøler, du roper så høyt. Rar følelse. Du hører alt jeg sier, ikke sant? Mm. Bra. Men når jeg sier sov, og kroppen din blir tung, og du blir tyngre. Jeg knipser en gang kroppen din veier 600 kilo. Jeg vil at du skal prøve å stå imot i 600 kilo. Kroppen din veier 800 kilo. Du skal prøve å stå imot, og du prøver å løfte det opp. 1000 kilo. Opp igjen. 1500 kilo. Og så. Jeg kommer til å knipse en gang, og du føler at tunga deg vokser. Du åpner munnen. Du åpner øynene. Men du fortsetter i hypnose. Tunga din blir større og større. Det blir vanskelig å prate. Du åpner øynene. Du åpner munnen. Du åpner alt nå.
Har du aldri vært hypnotisert før? Nei. Nei. Hva føler du med sånn karriere for at nå? Ikke noe spesielt. Bra. Flott, så. 700 kilo. Holde balansen til å stå selv. Så sitter med Ida. Ser du han ved siden av meg? Si noe til Ida. Vil du si hei? Hei. Hei. Sliter du litt nå? Hei. Hva er det? Hvis er det noe du har lyst til å si til henne? Tror du på hypnose forresten? Du kan gjøre sånn eller sånn. Du tror på det? Mm. Tror du at du er hypnotisert nå? Du tror det? Si hei til han da. Sliter du litt nå? Ja. Er du flink i matematikk forresten? Det er bare ikke normalt. Så. Vil det være kjapp i skiftet av musikken? Ja. Vær raskere i musikken, Joakim. Opp! Det som er under hånden er at du ser en klinisk tegn. Det funker. Ja, så kult. Var det rart? Ja, veldig rart. Ja. Er du flink i matematikk? Nei, helt grei. Kan du telle fra 1 til 10 for deg? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Flott. Hvor mye er 3 pluss 3? 6. 4 pluss 4? 8. Hvor mye er 3 pluss 4? Cirka. 8. Det er to snevitt, og de, hvor mange dverger har du?
8 dvergene. Hva skal du ha for 0-0? 0-0-6? Nei, ikke 6, det er det som kommer til å være. 8? 0-0-8, ja. Hvor mange fingre har du? Ti. Kan du telle vi for det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 10. 11. Nei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Jeg er jo helt våken, men jeg klarer ikke å... Jeg vet jo at det er feil. 11 fingre er greit å ha, da. Ja, ja. Veldig. Jeg føler at jeg er våken hele tiden, men det er jo det bare... Og helt sånn tung i munnen og armer og alt. Ja, det er kult. Men det er jo spesielt for deg. Du kan bare knipse, og så sovner du igjen, så du går. Sånn, så. Så. Nå hører du meg. Spirit choppe. Ja. Du våkner neste gang, så skal du høre en gang til på sangen. Når du fikk på høyre foten i limpet. Er det mulig å få lyd på deg? Ja, går det? Ja. Ja, kom inn i mig nå. For da er det lettere med musikken opp og ned, og for da gir du beskjed. Ja, det, da dirigerer du. Ja. Ja. Jeg vil be dere gå og sette dere, ta plassen, ikke sant? Det kan være litt morsomt, for han klarer ikke det, han blir sittende fast i gulvet. Så er vi i gang. Vi bare gjør som vanlig nå. Dere er backgroundet. Nei, du var så close. Så jævla close. Det er veldig mange som tror det er dumme mennesker som lar seg hypnotisere, og det stemmer ikke. Nei, det er ikke. Du skal være ganske trygg på deg selv før du tør å slippe kontrollen. Jeg kjente det på alt det, liksom det kroppslige. Ja, men jeg synes ikke du prøvde så mye på meg. Jeg prøvde meg ikke på deg. Nei. Desperados. Ok, så altså, nå kommer han til å være hypnotisert så lenge vi vil. Men da er det jo gøy med hele programmet. Hvis da kan alle, vi gjøre hva som helst. Da kan jeg provisere han til å gjøre hva som helst. For dere tre er med. Han er ute. Mm. Det kan vi ha sykt mye morsomt med. Ja, det er gøy det. Ja. Ja, for dere er med. Ja. Og ja. Da er vi på en måte... Og så på slutten av programmet da, så sier du, har det vært noe rart med Erik, så kommer du inn og avslører liksom. Erik, han, hvordan dere gjør det? Ja, for det er spørsmålet her. For han kan endre han underveis. Jeg må inn og endre parametre på han. Jo, men kan du da ikke vise det, men så kan du gå tilbake igjen til, når man avslører på slutten av programmet, så kan man ta tilbakeklikk, man ser da at han kommer inn i studio og sier, neste gang, neste klipp nå, så skal du le deg hjert, neste klipp skal du synes det er, skal du bli forbannet av klippet. Nei, det er ikke morsommere at man vet. Jeg tror det. Jeg tror ikke det. Jeg tror at seerne vil heller glede seg mer til hva faen skjer nå. Ja. Jeg tror det er morsommere at seerne vet det. Samtidig så er det det med... Ja, men det kan vi endre på i klippen eventuelt. Men du kan få henne til å endre sin stillestand underveis. Jeg bare kjører på, så kan dere klippe meg inn og ut akkurat sånn som dere vil. Men ja. Det viktigste er at det, nå har vi filmer det nå, for eksempel. Eller skal, ja. Ok, da kan jeg bare vekke opp han. Sett meg den. Står der du står. Ja. Hei, Erik. Går det bra fint? Flott. God stemning. Da kan dere sette dere ned alle sammen. Så bare setter dere der. Og sett deg ned på den siden. Får ikke løfte av foten. Hva er det? Får ikke løfte av foten. Får ikke du løfte av foten? Hvorfor får ikke du løfte av foten? Får ikke du hockeyspillere? Jo. Får ikke du lyft på hva? Løft venstre. Opp med venstre. Og så opp med høyre. Ikke faen. Prøv å hoppe da så høyt du kan. Nei. Sliter du litt nå? Jeg får ikke løfte den. Men hvorfor det da? Er det noe magnet, eller? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det er magnet. Du tror ikke det er magnet? Ok, så. Jeg knipser en gang foten i løs. Våkne opp. Hei, hei. Nå kan du få sette det her, du. Sjekk foten din. Sånn, ja. Så bra.
Så kult. Og så. Ok.